må vi... Ok, nå er skole klar. Nå må vi passe opp litt. Hvis du har det trenger på. Det er akkurat et topp. Ikke det? Ja. Så kan jeg bare sette opp pinne hvor de bare holder linene. Det var tano. Det er veldig uvanlig innflyging. Det gikk jo supert det. Litt uvanlig, men det blåste jo fra sør. Nei, sør-vest blåste det her. Det var gøy. Ny variant. Nå ser vi hvor lang var den turen der. 3,5, ikke lenge. Det kan
kanskje 4 minutter da. Hva sa du? Har du fint jona? Ja, kjente. Ja. Det var veldig fint. Og litt uvanlig innflyging, men det gikk jo helt fint det også da. Ja, jeg kommer. Jeg er fint. Jeg er normalt. Ja, men du landet. Ja, jeg landet. Veldig fint opp da, sant? Ja. Det var gøy. Det var faktisk utrolig gøy. I think the trick is to check not only that you can receive, but check that you can send as well. Because mine is going to stop receiving first before that stop being able to send. Yeah, yeah. Ja, se på deg. Kamera går enda, skjønner du. Du kommer enda? Ja. Det forteller jeg at det. Se på deg. Det var en veldig fin tid, men det var den der, for den flyter inn i fergene her sånn. Og så tenkte jeg at jeg hørte på toppen at du sa at vinden kom derfra. De sa vel at den kom derfra, men nå er han faktisk en hel tid. Ja, men jeg hadde ikke radio heller. Det er ikke så vanskelig å se den på. Ja, det var kjempevanskelig.